Fine kanskje da, det var det. Store fine. Ja. Jeg har ikke tatt alt på små heller. Her har vi beist av en breiflabb. Fy nå. Enda nærmere. Det her så store. Inni kjeften på. Begynner med crabs her. Satt den noe bein. Det ser ut som at deadliest catch. Det er bare deadliest catch. Jeg lurer bare på hvor mange beiner jeg brakk av mens jeg skjøvde den der i posen. Jeg lurer på hvor mange jeg kan stikke meg nå. De er mye under der. Ja. Skal få de ut. Åh, ikke sett på beina mine. Det er mulig å få det her ut. Jævla idiotisk system for de der krabbene her. Sånn, hvis de først har gått inn i tøyene, så kommer de faen ikke ut igjen. Helvete. Hva kan det hette da? Er det ikke trollkrabbe eller noe sånt? Det må være trollkrabbe. Ja. Men du kan spise det, kan du ikke det? Jo, det er det jeg tror. Hvis de ikke har drevet dette ut. Du må faen gå og spise dette her. Helvete beist. Skulle jo klatre ut det. Ja. Satan. Jævlig nice. Faen for en gjeng. Fucking crab catch deluxe der. Tar du bildet med mobilen din også? Tar du? Ja. Finner du hva det er for noe? Ja, det er det gærlig. Jeg skal ha den i to.